stolt av å være med I HV, jeg stolt av å være med I Grepe. Og det liksom en arv som vi skal ta med videre, og bære videre da. Fra den historien og den innsatsen som de gamle grevegutta gjorde under 2. verdenskrig. Jeg heter Rafnan Sarfros, og jeg stolt av å være med I HV på grunn av Grebes historie. Jeg heter Jarl Lunde, og jeg stolt av å være med I HV på grunn av samholdet. Jeg heter Erlend Forsjord, og jeg stolt for å være med I Heimevernet, fordi jeg får brukt den kompetansen jeg lærte I forsvarstjenesten til å beskytte landet mitt. Jeg heter Christian Rudi, og jeg stolt for å være I Heimevernet for å kunne bidra til noe større.